Velkommen til Iran. Hei, Ruben. Hei. Ikke skyt meg igjen. Neida. Vi er her da for å spille den fantastiske co-open til Battlefield 3. Ja, jeg heter Vetle Mathias. Jeg heter Lil Red Panda. Ok, Ruben da. Ja. Og vi skal nå drepe folk. Jeg er ikke sikker på hva som foregår, jeg bare hører masse snakking. Men la oss sette oss på taket i posisjon og drepe noen noobs, ok? Jeg setter noen miner fordi jeg har sånn følelse det kommer noe rart nå. Det kommer nok noe stort å eksplodere, nå skal jeg si det. Åh, jeg er snart ute av banen. Ja. Wow! Gratulerer! Ok, det her, vi må restarte. Fordi vet vi er badasser. Ja. Du skal låse opp de nye våpnene til multiplayer som jeg allerede har, siden jeg har spilt co-open en gang før. Jeg har spilt co-op før, men det er på PS3. Jeg har spilt litt co-op før i dag. Så jeg har åpnet noen baner. Jeg håper jeg flyr neste runde. Altså neste bane, fordi jeg er sykt på telefonen. Jeg suger jo fly, så da... Det styrker vi i hvert fall garantert. Så da utfyrer vi hverandre. Det kommer en tank gjennom her, det vet jeg faktisk. Jeg har bare miner, jeg har ikke sånn... Jeg har bare pung. Du har bare pung? Ja. Det her er pung, bare det var hvis folk ikke vet hva pung er. Det er sånn jeg sier pung. Ja. Du vet at du kan lene det våpenet ditt på en sånn støtteting, men uansett... Ikke den her. Det her er... Ja. Du kan gå og skaffe deg en black machine gunner da. Jeg vet det, men jeg har ikke lyst. Så da på en måte jeg supporten her, og du er liksom, jeg vet ikke hvor våpen du er. Medic. Er du PP19 eller noe? Jeg bruker M16 da. M16, gjør du? Ja, det er sånn standard. Åh, shit, jeg visste. Du, hallo, vi skal drepe folk her. Jeg måtte gå og skaffe meg ammo. Wow. Ja, men som sagt, så er fienden er ganske mye tøffere i hard. Nei. Selv om jeg liksom ble drept av en infantryman. Mann og mann, dude. Hva skjer med tanksen da, hvis du... Åh, shit, ikke... Jeg tror det kommer... Snakk om det en gang. Nei. Jeg tror liksom damage rateen deres har gått opp. Ja, gitt meg. Ok, prøv å kravle deg til sikkerhet. Shit. Jeg har sånn halvveis sikkerhet. Setter deg ned, liksom. Ja, men du vet... Jeg fant det, jeg fant det sånn... Du vet jøllekølle. Javelin. Every day I'm javelin. Ja. Nice. Jeg tenkte å punkte til slutt, men... Ok. Kom og skaff deg litt ammo. Nei, nei. Det er en sniper-rifle her også. Nei, det er ikke. Du kan bruke en sniper-rifle. Jeg har brukt sniper-rifle. Jeg synes den sniper-rifle er ikke så bra. Nei. Jeg tror det er MK11 vi får senere i banen. Ja, det er den sniper som vi får fra på. Og, nei, MR? Ja, MR. Westside, ok. Du ser den, du ser der jeg putter til minnet. Jeg vet det. Du må ha en til. Fordi det er hard. Bow chicka bow wow. Wow. Nå kommer de å bane om vi finner oss litt. Ja. Åh, balle. Knife-fire, man. Nei, det går en knife, det visste jeg faktisk. Det har jeg ikke gjort noe. Nei, ikke heller. Jeg er i sikkerhet, da. Gud, hallo. Bak deg. Åh, Gud, Ruben. Åh. Vi døde. Fyre. Ok. Ja, jeg har restart fordi at vi er menn. Mann, vi er menn. Skal vi ta det på normalt, eller skal vi fortsatt gjøre det på hard? Hard, så klart vi er menn. Ja, ok. Vi er ekte nordmenn, vi, Ruben. Nordmenn? Jeg er ikke ekte nordmenn. Ok, jeg er ekte... Jeg er ikke en norsk statsborger engang. Er du ikke? Nei. Nei, det kan ikke bli fordi jeg har 18 eller sånt. Jeg kan bli det. Hva heter liksom deres status der i Nederland? Jeg mener, her, jeg liker å kalle meg selv viking. Fordi at liksom, du vet, nordmann... Jeg er badass. Jeg vet ikke, jeg er. Du er... Jeg kaller oss... Nederland har solgt tanks, og det synes jeg er dritt, så vi har ikke tanks der. Så dere er soldater?
Ja, infantry, man sier. Ok, dere infantry, så vi vikinger, så det dagen infantry og vikingene måtte teame opp sammen, ja. Kjøttkaker. Åh, oh, yeah. Det å drepe mennesker, som ja. Man ikke... Du har javelin, og du skal bruke den. Jeg skal bare få... Åh, oh, jeg fikk MP7. Jeg skal bare ha den. Gratulerer, mann. MP7 er et av de mest beast våpene i hele spillet. Sånn, jeg tar en sniper, ja. Selv om mitt personlighet... Hvor er sniperen? Jeg har den. Åh, oh, shit. Du har... Åh, oh, det er Emir, er det ikke? M30. Shit, baller. Er det da? Jeg er nede. Ok. Bare så snillig, men. Det føler som best jeg kan være kan. Shit, baller, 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 baller. Wow. Jeg gjør det. Er du død igjen? Ja. Hvor da? Nede? Ligger rett foran deg. Nei. Jeg så på ammo-packen, ja. Jeg kaster bare en granat. Oi, jeg holder på å dø, jeg også. Kasset. Ah, ok, jeg tar på normal. Jeg tar på normal. Jo, det viser seg at soldaten og vikingen ikke var sterke nok. Nei. De kunne ikke motstå utfordringen av å bli eid. Å, Gud. Skal vi se. Ja, ja, la oss spille denne banen om igjen på normal. Og denne gangen skal vi kanskje ikke bli eid så veldig lett, men hvem vet. Sånn, det kommer jeg måtte bare ha litt drikk. Hva er det du drikker? Julebrus. Åh, oh, julebrus, det er den ekte drikken. Den som får kvinner til å gråte og menn til å grine. Ja. Jeg har forresten ikke følt med en dritt på hva han duden sier han på radioen. Jeg føler noen ganger, nei, første gangen brydde jeg meg om det. Nå vet jeg meg om det, fordi jeg vet alle missions, jeg har gjort alle missions, så jeg kan ikke gjøre det. Jeg husker jeg spilte med Emil på PS3, så lagget han, så satt han usynlig inne i en vegg, så vi kunne ikke gjøre en dritt. Ok. Droppen Black Liquid er en av mine favorittbaner, ja. For eksempel. Er det ikke den med sniper? Jo. Jo. Den må du nesten snakke. Fordi liksom... Når du skal ta bussen. 1, 2, 3 høyre, 1, 2, 3 venstre. Mine. Hva er det? 3. Hallo. Det er her det går. Det er ikke der. Det kommer en tanks der også. Jeg holder på. Ja, jeg vet det, men du får rett på. Vet du, men jeg bare... Jeg holder på å dø her. Ok, beklager. Jeg kommer nå. Ammo, why you know, let me. Ok, jeg tar sniperen, hvis ikke du har tatt den allerede. Nei, jeg tror ikke det. Jeg ser litt blod rundt hele skjermen min nå. Har du mensen? Nei. Ikke enda i hvert fall. Neida. Sånn, quickscope deg. Nei, ja, nei. Nå kommer tanksen, Ruben. Ja, jeg har... Ja, jeg har javelin, ja. Der er den. Boom. Du tar den, da. Tok jeg den? Ja. Hvorfor? Co-open er mye lettere å få kills med enn i singleplayeren, som er ikke. Ja, det er det. Nei, jeg mener i multiplayeren. Ja, men ikke glem, her er det 2 skudd død. Headshot er død. På multiplayer så er det headshot, så er han død også. Nei, egentlig ikke. Du må spamme. Ikke med machine gun, men med sniper og noe. Sniper, spørs hvor du treffer. Her er det mye lettere å bemanne en sniper. Ja. Pass på. Jeg ser ikke fiendene. Er det, går det an å spotte her? Ja, det går an. Hvis du kan... Jeg liker ikke det. Jeg tror jeg har tatt alle nå. Ok, jeg liker ikke dette ballistikk. De kommer til å si west side, sikkert. Ja, west, east side, west side, McDonald's, ja. McDonald's. East side, west side, McDonald's. Jep. Ok, shit, hvor kommer de fra nå? Nå? Jeg kan ikke følge bena mine. Nei. Shit på meg, da vet jeg hvor det er. Det er masse granater her.